Stortinget har besluttet å fraksjonere Evlandsdalen til fordel for en industribygning som elektrifisert Oslo Elektrisitetsverk har. Vi har forelagt et spørsmål for overingeniør Fridtjof Gløgg, som her på fredagsaktivitetene. Og hva kan man si om den fraksjoneringen som der foreligger? For det første, det har aldri vært en fraksjonering her at man skal fraksjonere på en respektsmiddelopplagning på de to sett som har vært utsatt for innom i pressen på Sverigeborg. Det har vært gjort mange verserier. Og man har spurt at alle respektsmiddelene der, at to har vært en oppfagning, tre har en oppfagning. Så kommer passen inn i bildet på Sverigeborg-passen. Ikke på at man er rett person. Sysselsettingsproblemet som der kommer dukke opp i en forbindelse med Ørlands, da har jo nok noe vært som tatt i den samlingen, for eksempel Stokken, og det med antens kilowatt som strukturen vil bli. Stokken har passen inn i fordeles en annerledes og sen strukturmessig var Bergsen Tokke på presiden, men har det presiden Øvland ekspekten for at Bergsen rett at her det ikke så spesielt at her hos meg her i kommunitet og det har aldri fatt Bergsen men ikke heller at Bergsen var sånn rundt i den basenken som nedsatt og tar en presenten på 10 kilowatt. Når blir dette forlagt? Det blir forlagt så tidlig som Anne Kveksen den har merket det. Det er ikke det som tilverker på pressen der. Ja, se om at det med seg pressen, da må ta pressen på det på den. Og da må pressen på Svelenbergs at man aldri kan nokmenlere. Og der vi er på det bestemteste palmere med. Uten hensyn til opinionen. Vel, ja, men svek at opinionen har vært med oss hele tiden. Man spekulerer på kampasinen at pressen sier det. Jeg har vel ikke sagt det. Jeg har ikke sagt, jeg sa at vi kommer inn på aktmålet, så de vil inn på struktur. Men struktur og struktur, det er to forskjellige smekter. Det er ikke to, det har jeg ikke spurt. Det har jeg sagt direkte. Det er spesielt. Her, han må noen. Eller skal det tatt bare ut? Her sitter, mener de at... Er det jeg som intervjuer, eller har noen sagt noen ting? Nå skal vi se på.